Sarah Schutt er en utrolig kul countryartist som blander litt punk og har på en måte ettertiden der. Og så har også den klassiske honky-tonk-feelingen over det. Og Sarah Schutt har imponert det siste. Hun har booket en lang turné nå. Det blir spennende å se. Håper det kommer masse folk. Men hun har en egen måte å skrive låter på. Selv om det er den klassiske hjertesorgen, så blander hun inn veldig mange viktige elementer som er det røffe livet. Det kan man relatere til Kentien veldig. Det er mye whisky i monitor, men man skal ikke blende at det er det eneste hun synger om. Fordi at jeg tror på det. Hun er real country. Jeg tror hun har opplevd mye dritt. Og synger om det, og jeg faller på det pladass. Og det som er ekstra kult med Sarah Schutt, er at hun blander inn kjønnsroller på en ny måte i countryen. Hun tør å viske ut linjen mellom det maskuline og det feminine. Og hun snakker om seg selv som mann, hun snakker om seg selv som kvinne. Hun synger som om hun er ekskjæresten sin. Og jeg blir så redd med. De som burde dra på konserten på John Dee er absolutt de som liker for eksempel Nicky Lane, Margo Price eller Hooray for the Riff Raff. De er de som sterke kvinnelige rollene i country noen dagen. Men jeg tror også at det vil funke veldig bra for de som liker The Good Old Boys, liksom Outlaw countryen som type Waylon eller Merle. Så absolutt det vil passe for dem også. Så her, jeg tror at hun har opplevd mye, og hun synger på en måte om det skyggestiden i samfunnet også, som de gutta nå sang masse om.